Ja, turmenter, det vi. Hør nå på hva vi skal si. Tørre vitser fra Marius Rå, det slipper dere å høre nå. Thea Møller Eriksen slår seg litt i hodesen. Thea, hvor hjelmen din? Den som så illefin. Flere Judas har vi blitt. Kari Line og Agnes Lipp. Dommerne kommer når pizzaen klar, med Jens i spissen som dommernes far. Og vinne gull, det ikke oss. Men for sølvet, det skal vi slåss. Emily og Lunde, de får knærne slått. Og Line, hun liker krykke godt. Helene og Kjetil, de har alltid venner. Men noen krangler, og det hender. Ja. Men noen krangler, ja, det hender. Ja. Takk! Ja, vi har en ving som god og nært. Navnet hennes, det Gerd. Ledere, det har vi hatt mange av. Bjørn Kato passet ikke veldig bra. Men nå har vi Kjetil og Marius Rå. Det det beste vi kan få. På benken roper Simen mest, men håndball, det ikke han som... Nei. På benken roper Simen mest, men håndball kan han ikke best. For Tune har han alltid slåss, og husk at han glad i oss. Takk for oss.